Hele sammen, det er Bella, og det er litt info, kanskje Kjell ser på en sånn måte. At jeg må nok slette skattejakten episode 1 og introen. For det første, introen var alt for lang. Og for det andre er i morgen, 3. juni, kommer etasjesenga mi opp. Og jeg fikk ikke lov til å filme til stua. Jeg filmet bare når mamma og pappa var vekk, liksom. Og så kom de. Så. Ja. Så. Jeg vil ikke, men jeg må. Det er ikke bra. I det hele tatt. Ja. Så. Og ja. Jeg kommer til å gjøre dette når denne videoen er lagt ut. Luna, hvis du ser denne videoen her, si i kommentarfeltet, vær så snill. Ja, det var alt jeg skulle si. Ja, ha det bra.